Ja, her er jo den nye leiligheten. Skal vi gå inn og ta en titt? Vi går inn og ta en titt. Ingen steder. Så kommer vi inn i gangen her. Kan vi lukke døra oss etter oss? Skal vi se. Det var litt dårlig med lys. Her kan vi i hvert fall ta en titt på badet. Her er nok toalettet, ja. Dusjkabinett her. Kanskje en liten vaskemaskin her, ja. Og så er det inn i rommet her, ja. Her har vi en liten, tja, hva skal vi ha her da? En liten bod, kanskje. Her går vi da inn i stua. Her tenker jeg må bli kjøkken. Her tenker jeg vi har TV-en der borte. Det blir nok bra. Sofa her. Kan vi gå inn på soverommet en tur. Se her har vi nok senger stående. En skrivepult her. Bokhylle der kanskje. Kan vi gå ut og ta en titt på verandaen. Ja. Koselig liten veranda. Her kan vi sitte og drikke øl og når solsteika kommer. Her blir det sikkert veldig fint etter hvert når vi får sånn små blomsterhaver ute. Koselig.